alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Og dette er mamma. Mamma. Vi har tidligere på kanalen tatt noe som heter Mixed Makeup Challenge. Vi har blitt spurt så mange ganger om vi kan gjøre det igjen, og så tenkte vi at hvis bare jeg og Pia gjør det, så er det litt kjedelig, for da, de har vi jo allerede. Pluss at vi har blitt spurt om vi kan gjøre det sammen med mamma. Ja, okay. Så vi bare, ja, ja, selvfølgelig kan vi det. Ja, og mamma er med. Ja da, så nå er vi her. Reglene er veldig enkle. I en bolle så har vi skrevet sminkeprodukt. I en annen bolle så har vi skrevet hvor de sminkeproduktene skal. Så skal vi da trekke en lapp fra hver bolle, og det kan hende at det passer sammen, det kan hende det ikke passer sammen. Men får vi da leppestift og ansikt, så må vi ta leppestift i ansiktet. Okay. Så dette kan bli klinte, men det kan også bli fryktelig moro. Da trekker jeg første lappen og første stedet, så får vi se hva vi ender opp med her. Første stedet? Ja, ja, skal vi se. Fredrikstad. Første stedet vi skal ta for sminke er vippene våre. Å gud, ikke leppestift eller noe sånt. Så får vi se da hva vi skal ta på leppene. Nei, da på vippene. Brow gel. Ja, men det er jo så gærent. Egentlig er veldig greit. Det er jo en sånn twist-stilling. Sånn å ta på øynbrynene, men. Ja, men det er jo en sånn. Og laminær, da. Den var veldig liten. Ok, så da bare begynner jeg da. Jeg vet ikke om det syns engang, jeg. Jo, du gjør det herfra, men det syns nok ikke på kamera. Men den kommer til å bli stiff. Stiff. Stift. Nice. Det tar jo 15 år. Ja, men denne børsten er jo så liten. Man skal ha med en sånn liten børste, så... Ja. Jeg føler ikke at øyevippene mine sier pang. Shazam! Ja, dette her tok jo tid, da. Wow, det syns ikke. Det syns jo ingenting. Det er verre hvis du får leppestift på øyelokka, da syns det. Tenker jeg. Forrige gang tror jeg vi fikk leppestift som foundation, så vi måtte ha det utover hele trynet. Nei, det var mascara vi fikk som... Ja, men det går jo ikke. Får du å vaske av det? Ja, da. Det kommer mor og bekymringsen. Da skal mamma trekke neste sted og ting. Det er ting. Det er ting, og det er sted. Jeg har knota det sammen som bare det. Lepper! Lepper, står det her. Mm-hmm. Og på leppene så skal vi ha... Ja, bruker leppeblå øynskygge, tenker jeg at det blir. Skal vi se... Leppestift! Leppestift, ja! Vet du hva, det var godt trekt. Ja, det var veldig godt trekt, mamma. Da har vi en leppestift. Og det er det jeg gjør veldig ofte, akkurat det. Ja. Mm. Yay! Jeg tok... Selv om det hadde vært veldig morsomt å skulle smøre det utover hele. Ja, men den var jo fin, da. Ja, den syns jo ikke så godt, da. Oi, den var veldig fin på deg. Fordi du er jo litt brun. Du vet, du er ute i sola, du. Altså, nå er bruker jeg leppestift, så bruker jeg på en måte beige. Altså sånn, ja. Mer sånn... Jeg tror faktisk jeg har et par leppestifter du skal få av meg, men jeg har ikke fått filmet videoen enda, så du kan ikke få nei, den. Nei. Ok, ja, men, det var bra trekt. Ja, da er det meg. Veldig bra trekt. Jeg er fort kjent for ikke å være like heldig. Ja. Var det sted? Ja. Ja. Ja, da tar vi det først. Sted. Dun, dun, dun. Ansikt. Der. Å, herlig, du har blå øynskygge. Nå setter vi i gang. Concealer. Ja, men det er ikke så gærent. Det er ikke så gærent. Da har vi den her. Det her er fra Rimmel Match Perfection. Ja. Det er sånn pensel. Oi, hei, hvor det går. Ja, men... Det vi bare må gjøre er at vi må bare gjøre sånn. Og så må vi smøre det ut som en krem. Så. Sånn er, oi, oi, oi. Jeg kommer til å bli så ben! Ja, du kommer til å konsile alt som heter, det er fint for folk med rynker, vet du. Ja. Ok. Særlig siden concealeren er liksom ment for å highlight under øya, så er den jo alt for lys til å ha på ansiktet. Gud. I hvert fall din. Ditt. Ja, jeg kommer til å bli blek. Blek, men fattet. Inn i munnen, da, lett ut. Inn i munnen skal du på andre, Pia. Did someone say ghost? Jeg føler vi blir så fine. Jeg tar bort det røde kjennet. Hår i concealeren. Altså, det her var jo ikke det verste i verden, egentlig. Skal vi ha... Under øynene. Ja. Under? Ja, det er der man concealer. Og det er BB cream.
Jeg føler at det her er jo ikke så veldig gærent. Det her er ikke så gærent. Vi har ikke bomba på noe, jo. Og så skal det da legges i en trekant under øya. Ja. En trekant. Dette ble mye, men... Jeg vet ikke hvordan jeg gjør dette. Nå har vi mascara. Sted først. Hvor er det? Og det er øyelokk. Oi. Og det er... Øyelokk skal vi ha. Mascara. Ja, men det er klart. Ja, men går det an? Ja da. Da blir vi fine. Kosten var litt sånn skarp, men bortsett på det så. Ja, men svart øyenskygge er vel ikke det verste? Nei, det er jo mange som bruker. Og så bør man jo blande det ut litt da, så ikke det ligger... Sanja! Gud, Larsen. Ja, men det er ikke bra å få inn på øyet da. Nei, men... Jeg klarer ikke å lukke det øyet. Hvis du får inn på øyet når du skal ha det på øyelokket uansett, så er du... Da har du glemt å lukke det øyet. Igjen, slett ikke verst. Nei, svart. Ok, den som har fulgt med nå, da skal vi ha øyenskyggen på øynbryna, men jeg får jo trekke da. Det gjør jo egentlig det. Og hei, Sanja, jeg tror jeg fikk litt mer på det. Nå må du ikke ta. Nei, jeg fikk det under øyet, sminket meg ødelagt. Da har vi bryn og øyenskygge igjen. Jeg har denne... Blå. Neida, den er grønn. Hæ? Isch. Den er blå. Ok. Det her er Mediterranean fra... Ja, Mediterranean er blå. Hva så kalte du det? Mediterranean? Nei. Mediterranean? Mediterranean. Middelhavet? Ja, Mediterranean. Mediterranean? Det er mamma sier. Moving on, people. Så da skal det på øyenbrynene. Så da må vi bare ta litt farge. Oi, dæsken, se på den! Den var fin! Den var veldig fin! Ok, og så må vi jo... Jeg er litt tjukk i fingeren da. Så jeg bomma litt, men det får gå. Ja, men det er fint med litt mørkt innerst. Ja! Du må gå... Ja, mamma. Rett opp i den. Det er et par ting som bør fikses opp i her. Ja, jeg synes du ble pen. Så går vi ut og så drar vi ned på peppersett på å spise litt, eller? Oi, sånn, du skal komme på. Gjedda! Hei! Ja, hei! Ser ikke ut som en klom i det hele tatt. Nei, føler meg ikke som en heller. Se på hun der smartingen der som brukte lillefingeren da. Ja, det er noen som skulle fortalt oss. Jeg brukte den tjukkeste fingeren jeg fant det! Se. Å nei, men bomma da. Ja, det var det som ødela looken, Gro. Du bomma. Så må du få se. Det er fint. Det er nesten litt småpulpig der du står. Skummel er du. Nå ble vi pene, dere. Ja, det syns vi i hvert fall. Vi bør jo egentlig få tatt et close-up, men vi kan ta et bilde, og så kan vi legge inn det på slutten hvordan vi ble. Ja, for det var jo ikke akkurat enkelt å se. Men for å få alle sammen inn, så måtte vi være litt langt unna. Men det her var da Mixed Makeup Challenge med mamma. Tusen takk for at dere så på. Trykk liker hvis dere likte den her. Legg igjen en kommentar hvis dere har noen andre forslag til andre challenger dere har lyst til å se vi gjør sammen med mamma. Nå drar vi ved vår mamma på det meste her. Abonner for å få med dere morgendagens video også, og så snakkes vi. Ha det! Ha det!